har vi tre eksemplarer av Norges første trykte bok, Missale Nidrosiense. Det er en messebok som ble trykt i København i 1519. Hver eneste kirke i hele Norge skulle ha et eksemplar. Og det vi har lyst til å finne ut, det er hvor disse bøkene ble bundet inn. Tenk om vi kunne finne ut at den ble bundet inn i Norge. Ja, og det blir utrolig spennende. Vi har en veldig flott utgangspunkt her. Det vi ikke vet, men som vi antar, er at bøkene ble transportert til Norge, til Nidaros, uinnbundet. Vektforskjellen på en innbundet bok med trepermer og metallbeslag i forhold til bare den trykte materien er ganske stor. Og ved Erkebispegården så hadde de jo mange forskjellige verksteder, og man mener også at de hadde en bokbinder. Vi vet at det er gjort i samme bokbinderi. Og så er det en ting til som er ganske spesielt, og det er at på det eksemplaret her så hadde bokbinderen rett og slett ikke nok skinn til å dekke hele bindet. Kanskje i Paris så ville man ikke brukt det skinnet der. Men her så tenkte han at nei, det er alt for kostbart, så jeg må sette på en bit og dekke over den delen av permen som skinnet ikke strekker over da. Selvfølgelig, den er vår hypotese, og den vi skal prøve å finne ut mer. Her er det flere jeg hadde tenkt. Nina, se her, vannmerke som jeg synes jeg har aldri sett før, og det er en sånn liten cirkel, men som dobbeltkors. Men du har greid å oppspore det vannmerket. Jeg snakker med forskjellige papirhistorikere. Den peker litt mot Frankrike. Når vi vet da at papiret er fransk, og det er trykt i København, så må vi titte på de andre materialene bokbindene består av. Her ser vi at permene er laget av kraftig eketre. Tenk om det eketreet hadde vokst i Norge. Hvis vi kunne få gjort det som de kaller for dendrokronologiske undersøkelser, som ser på årringene, da kan de finne ut hvor treet har vokst. Se her, Chiara, her har jeg fått bilder fra skannene som ble gjort av trepermene. Og her ser man veldig tydelige årringer. Det er ganske kult dette her, altså. Permene på to av bøkene, de stammer fra samme tre. Er ikke det gøy, eller? Ja, det er det. Kan de si noe om hvor den tre vokste opp? Ja. De hadde jo sett for oss at dette eketreet kanskje hadde vokst i Norge, for det ville vært en sterk indikasjon på at bøkene også var bundet inn i Norge. Det var det ikke. De stammer fra Baltikum. Baltikum hadde en lang tradisjon på å fremstille da den type treplater. Ok, så ikke Norge, Baltikum, da vi må gå et skritt videre. Min idé da, det er at vi går på metallbeslagene. Hvis vi analyserer den legering eller metall, vi kan finne noe mer om den kunne vært lagt i Norge. Vi kanskje kunne sammenligne med funn gjort i Norge. Ja. Så da må vi samarbeide med en kjemiker. Vi vet at legering kan være lagt av forskjellige metaller i forskjellig prosent, og den kan være forskjellig fra sted til sted. Første resultat, det sier vi har kopper, zink og litt bly. Okay.
Og den tiden til noe spesielt legering? Ja, det er egentlig en vanlig legering. Vi kan ikke spore de metallene til en spesiell gruve. Ok. Tenker vi kan gå videre? Ja. Nå har jo kjemikeren vært her, og han fant ut at legeringen i metallbeslagene og spennene, det er noe som var høyst vanlig. Det bringer oss ikke videre i tanken om at de kan ha vært laget i Norge. Nei. Skal vi ta boka i videospektra komparator? Det er en instrument som blir laget egentlig for politi. For å kunne se på dokumenter, papir, pengesedler og se autentisitet. Vi kan også se på skinnet. Det gjør vi. Dyr, altså hver dyrerase har forskjellig pelsstruktur. Og tenk deg en gris, for eksempel, som har noen stive hår i forhold til en hermelin som har masse bløt pels. Jo, men da trenger vi eksperthjelp til å få bekreftet hvilket dyr skinnet og ikke minst pergamentet kommer fra. Ingen konservator vil skjære ut en bit av materialet for å sende inn til testing. Med viskelær så kan man få proteinmolekylære elementer med i det fnuset som kommer fra viskelæret. Og det er tilstrekkelig. Jo, det er nok. Ja. Ja, så bra. Neste skritt da er jo å sende prøvene til Cambridge. Nina, nå har vi fått svaret fra Cambridge. Har du lyst til å lese sammen med meg? Ja, det blir spennende. Ja, se her. Der står det jo. The analysis showed the leather to come from either sheep or goat skin. This is, den er veldig interessant for oss. Ja. Da har vi jo vært gjennom alle materialene bøkene består av. Vi har funnet ut at papiret kommer fra Frankrike, muligens Tyskland. Trepermene. Det var ikke norske ek, de kom fra Baltikum. Ja. Og messingbeslagene kan vi ikke si hvor kommer fra, fordi det var standard legering som var brukt over hele Europa. Heftetråd og hefttyssing var hamp og lin, ja. Og det var også standard. Vanlig. Ingen av dem har vi fått bekreftet kommer fra Norge. Men det gjør jo ingenting, for den reisen vi har vært igjennom nå med å analysere alle materialene, absolutt. Det har aldri vært gjort i Norge før. Og det har vært en veldig interessant og spennende prosess. Det er jo flere som har vist veldig stor interesse for det vi har gjort. Ja, absolutt. Og da håper vi at det blir anledning til å forske videre. Ja, og kanskje få bekrefte litt mer i fremtiden. Ja, men det blir veldig bra spennende. Fortsatt. Absolutt.